Oh, hei sann, og velkommen til en ny video på YouTube-kanalen min. I dag skal vi ha en Q&A. Ja, men jeg har spurt dere på Instagram og på Snapchat om spørsmål. Og jeg har fått inn ganske mange, så jeg skal bare svare på dem. Og ja, dette er en sånn takk-video for at jeg vet ikke hva som har skjedd kanalen min i tiste. Det er 4000 views. Nå er vi på 4200, og jeg fikk 4000 views to dager siden. Cirka 100 views om dagen. Helt sjukt. Så om 100 dager så har vi på 14000 views. Det vil jeg si. Tusen takk. Men vi kan bare begynne med spørsmålet. Spørsmålet er drømmekjæreste på YouTube. Min drømmekjæreste på YouTube, det vet jeg ikke helt, men den jeg synes er penest, er Erika Kostel, eller hva han heter da. Hun har kjæresten i Drake Paul. De har kjæreste, jeg vet ikke om de er sånn giftet, men de har kjæreste i hvert fall. Så ja, ja. Men på min alder, så vet jeg egentlig ikke. Jeg er sikker på så mange. Så jeg hadde visst noen, hvis jeg kunne sett noen, så jeg har sikkert valgt noen, men ja, egentlig. Så vi kan, men andre spørsmål er, hvem er favorittspilleren din på YouTube? Jeg tror sånn gaming-spilleren, det er Jelly, og hva heter han, Ninja og Ninja, som Fortnite, og så Jelly er Fortnite Jelly, og Happy Wheels, han er sjukt morsom på Happy Wheels. Så har vi Minimenter, Road to Show, Mizurka, hvem flere har vi? Vi har, ja, egentlig ikke så mange, men vi har mange, eller vent da, jeg har en ting med sirkelen. Det er Rondulle. Dulle. Jeg skal bli grønne, tenk hvis du ser på det bare, jeg skal bli grønne. Og tredje spørsmål er, kan du vise laget ditt på FIFA? Det kan jeg ikke dessverre akkurat nå, fordi kontrollen min er herpa, som det rør seg. Men jeg skal få med en ny om to dager. Og da skal jeg, da, men jeg kan si laget mitt, jeg husker Begovic i mål, fordi jeg, det er så lov til live til morgen, men den er slutt nå, fordi jeg følte at det ikke gikk helt foran jeg ville, og da sluttet jeg den, men jeg skal komme inn i en ny serie på FIFA 18, men det blir ganske lenge til. Men, så det er Megovic, vi spiller 4-3-3, Høyrebekk, Bellerin, Rudiger, og Zuma, hvis jeg ikke tar feil. Sanchez, det er vel noen Sanchez. Venter jeg på Baba. Jeg gjorde mange trade-off for Packing Team of 10 Year, jeg vet jeg er idiotisk. Midtbanen har jeg Bakayoko, Dukure og Khan. Khan er faktisk beist. Bare slipp han. Høyreving har vi Lingard. Nei, høyreving har vi, hva heter han? Venstreving har vi Lingard, spes Musa. Og høyreving, hvem har vi hadde på den? Jeg kjøpte noen nye på FIFA 18 kampanjen. Zaha. Så ja, dette er mine tre første spørsmål, så går vi til neste tre spørsmål. Neste spørsmål er, eller fjerde da, hva er målet for 2018? Mitt mål er å nå 300 abonnenter, eller kanskje enda mer, for jeg driver med dette her i 180 abonnenter, når jeg filmer dette her, eller 181 rundt her. Og da, og så har jeg liksom nå 10.000 views. Jeg er på 4.000 views, og så er det, hva inspirerte deg til å starte med YouTube? Det er, og det var egentlig ikke inspirert, jeg hadde bare lyst til å sånn, gjøre en annen ting utenom fotball. Så jeg tenkte på YouTube, startet med det, sluttet med det liksom en uke, så startet jeg med det igjen, jeg sluttet lyden. Så sånn en helping kanal som er Joddesko, HD Gaming Quest, nå heter den bare Joddesko. Og ja, noen som er egentlig vært siden august startet jeg den kanalen. Forrige startet jeg i mai, eller april. Så, og så hva? Neste spørsmål er, hva er favorittmaten min? Min favorittmat
er taco eller pizza. Så egentlig, ja. Ja. Alle liker taco eller pizza. Bare i magen, det blir pizza. Ja. Vi går over til neste spørsmål. Spørsmålet er, hva er favoritt-youtuber, hvis dere ikke som vet hva forkortelser er. Min favoritt-youtuber nå, akkurat nå, er så mye på Fortnite. Det er sånn, jeg har ikke en favoritt-youtuber, egentlig. Det var sånn Jelly, hvis dere vet hva man er. Mini-mintur, det. Den som inspirerer meg nå, akkurat, på videoene, er Jake Paul akkurat nå, og mini-mintur. Og Simon, fordi de har en kanal. De tre er sånn som gjør meg. Sånn, jeg har lyst til å gjøre de tingene som de gjør. Og da, ja, det er derfor de er favorittspillere. Og favoritt fotballspillere, det er nå. Phil Coutinho. Fordi han gikk til Barca. Jeg har lagt en video på det. Og ja. Og egentlig, så har vi endelig fått tilbake formen. Barca, Dembele, han skadde igjen. Ja, Lewandowski har jeg alltid likt. Ja. Jeg har ikke en sånn favoritt, men jeg har en favorittgruppe. Og hvem er best av Messi og Ronaldo? Det er kanskje historiens letteste spørsmål. Messi. Ja. Jeg vil ikke tenke meg enn bare Messi. Fordi han er jo hertelegende, og han er bedre enn Ronaldo. Det må dere innrømme. Jeg vet at det er 5 realfans som kanskje ser på det. I hvert fall en. Han er fin imot. Og dere ser jo hvordan det går i ligaen da. Tenk på meg det. Da kommer vi egentlig bare over til neste spørsmål. Neste spørsmål er, hvem er favorittspilleren din på Real Madrid? Min favorittspiller er Varane. Liker jeg veldig, veldig godt. Han er en bunnsolid spiller. Han er kul også, synes jeg. Han er en kul person i forhold til Ronaldo. Neste spørsmål er, hva slags sambeskjørn er det? Det er de rareste spørsmålene jeg har vært med på. Men, jeg har en tannbørste, elektrisk tannbørste, så det er ikke så mye. Men uten elektrisk, så er grønn tannbørste, med sånn glitter igjen. Bare sånn fancy. Wow. Og så, nesten, hvis du måtte ta med en jente-youtuber, og to gutte-youtubere, youtubere, på en øy, så hvem hadde det vært? Jeg kan være med jente, hadde vært Erika Kostel, gutt hadde vært Jacob, og andre gutten hadde vært Mini-Winter, faktisk, eller ikke da. Jake Paul, eller? Ja, Jake Paul, nei, ikke, eller Mini-Winter. Eller Walter Shaw, det er dritlig, så var han. Ja, men det er de da. Så det er fordi Jake Paul og Erika Kostel er jo sammen. Så det er sånn uten Jake Paul, det er sånn Erika Kostel uten Jake Paul er ingenting, uten Jake Paul uten Erika Kostel er ingenting. Så ja, det er ikke mening, men ja. Det neste spørsmål. Ja! Neste spørsmål er, hvilken diss-track synes jeg var best? Og det, jeg synes to diss-tracks var best faktisk. Første, Mean Munter. Den, okay, says, nei, det var jeg måtte se sin første eller andre. Okay, Size Little Brother var det. Og så var det, andre var måtte se. Exposed, hvis jeg fikk tenkt på det. Og det var de to, de er så... Det er som de drepte Kesai og det, eller Mingo drepte Deji og... Måte så drepte begge to, bare... Sånn, jeg bare drepte dem. Og så når jeg ser sånn Ronaldo eller Pepe... Ronaldo.
PP er den verste. Han ble. Hvis det tar, hvis vi tar det meste, så gjør han dette nå. Ja. Messi eller Coutinho, umulig spørsmål. Begge er så gode. Akkurat nå er det Coutinho, men det er sånn, jeg kan ikke si nei til Messi. Ja, hvis jeg måtte signere til dem, så hadde jeg ikke signert noe, fordi det var umulig spørsmål. Så ja, vi kan gå over til neste spørsmål. Neste tre spørsmål er Burger King eller McDonald's. Det er på en... Jeg pleier egentlig å gå dit så mye, men Burger King i Spania er så god. I Barcelona er så god. Men sånn, hvis jeg nå da, så ville jeg dratt til Burger King. Det er sånn, jeg liker begge to, men hvis jeg måtte valge, fordi McDonald's er fake bra. Det er ikke Burger King. Så er... Burger King en mer utvalg, så da velger jeg Burger King. Og neste spørsmål er Insta eller Snap? Nesten umulig spørsmål, men jeg vil velge Snap fordi jeg er mer Snap fordi jeg er mer sosial på det. Men Insta på en annen måte, som jeg liker at folk kommenterer på. Jeg elsker kommentarer på. Det er mange som har kommet med sånne kommentarer som er... Og så siste spørsmål er Samsung eller iPhone. Det er iPhone, ja. iPhone, dette her er detection. Jeg fikk nettopp ny pappsaket, og det er hvordan jeg filmer den, faktisk. Det er litt vanskelig å forklare, men bak der så henger den opp på veggen. Kameraet henger opp på veggen. Så ja. Men iPhone er best fordi alle bruker det. Men Samsung er bedre på TV-er. Vi har en Samsung TV 64 tommers. Og den er evig bra. Jeg vil ikke banne. Lys med annen film. Ja, så nå kommer vi over de siste tre spørsmålene. Spørsmålene er Logang eller Team 10. Team 10, veldig enkelt spørsmål, fordi ja, Jake Paul, Erika Kastel, Martinez Brunt, hvis jeg ikke vet om de har gått ut, så er det, hva er kallenavnet mitt? Mitt er Kuba. Fordi engelsk så heter jeg Kuba, og på en måte ikke. Ja, det er ikke meningen egentlig. Ja, på en måte som i Polen, så vet jeg. Ja, nei, ikke. Og hva slags fotballsko har du? Jeg har Nike Mercurial Ice. Dere vet, de blå, fine, de var noe fine til fotballsko. Ja, jeg vet, jeg var den første i verden som gikk. No, no. Bra. Ok. Tusen takk for at du så på min video. Legg en like og abonner. Og tusen takk for 4000 views. Det er 4000 folk som har trykket på min video og sett den. Og 180 abonnenter. 180 stykker som har trykket den. En knapp på meg. Ja, så mange ganger. Og når det kommer 200 av en spesial, så vet jeg ikke hva jeg skal lage. Skriv det i kommentarfeltet, så ses vi i neste video. Ha det!